Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Much has been said of the strumpets of yore, of wenches and baldy house queens by the score, but I sing of the baggage that we all adore. The landlord's daughter! The landlord's daughter! Oi, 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 oi. Det nærmest dripper fra taket og renner fra veggene her på den lokale kneipa The Mouse and the Donkey. Og du, kjære lyttervenn, er hjertelig velkommen inn. Kom inn da! Ja, få deg et glass med hva det skulle måtte være. Bjørte! Landlordsdotter! Kom igjen, Bjørting! Landlordsdotter! Hva har du i seidelen i dag, Kjøstis? Kampanje! Det er ikke helt min humor, men det, alt er lov her på masse, Donkey. Tore, hva har du i glasset ditt? Jeg drikker rødvin. Ok, huset selger. Ja, fisefint. Og du, Steina? Jeg drikker kolo. Blanding av solo og cola. Ta det vekk. Velkommen til radioresepsjonen, mine damer og herrer. Vi har satt stemningen, den er herved på topp, og herfra kan det bare gå nedover, som man sier. Uansett, det kommer nok til å bli en helt gjennomsnittlig, god, solid radioresepsjonssending frem til klokka blir 12. Tror du ikke det, Tore? Jeg tror jeg absolutt. Nå har det seg slik at de beste sendingene er vanligvis på onsdager, men torsdag så drøpper de gjerne litt fra onsdagen og gjør den til passelig bra. Ja. Og i dag har vi jo helt sjukt mye vi skal gjennom, da, av forskjellige typer humoristiske eller lettbente segmenter i denne sendingen. Inklusiv kunst. Ja, kunstposten, som er det aller siste vi skal gjøre, som nesten litt unødvendig å erte så tidlig i sendingen. Jo, jeg må erte såpass tidlig om kunst. Ja, jeg tror faktisk taktisk at det er lurt å erte med kunstposten så tidlig i sendingen, for da er folk på pinebenken, vet du. Ja, for jeg kan i hvert fall si så mye som at jeg er veldig stolt av mitt kunstverk i dag. Jeg har ikke noe skamme over, derfor kan jeg fint erte den allerede nå. Jeg har hatt kjempegod tid i dag tidlig og laget et helt eksepsjonelt kunstverk som er verdt sikkert flere 10.000 kroner. Nei, så utrolig kult å høre da. Ja, så bare å glede seg. Jeg hadde mega dårlig tid, men jeg har likevel lagt noe som jeg tror etter tiden kommer til å snakke mye om. Det er jo noe av det man ønsker seg når man lager et kunstverk, at det er litt som evigvarende, at du har skrevet deg inn i historien. Mm. Det er også, vi skal også få møte to karer i sendingen i dag. En av dem heter Tom Bestestugo. Ja, Tom Bestestugo, han er ute med en ny plate, han folkemusiker, synger folkeviser, og det skal han gjøre for oss i dag. Er dette en syrlig kommentar til denne Nordstoga-bølgen som har ridd landet vårt de siste 5 årene? Nei, det er ikke noe syrlig kommentar. Det er bare nok en i rekken av Nordstogas. Ja, for du har fått med deg Nordstoga-bølgen som har skilt over landet de siste 5 årene. Ja, det har jeg. Med grisen og det greiene der. Ja, det har vært så populært at det hjelper. Ja. Dessuten så skal du også få møte Jon Skrotnes i dag. Ikke du, Tore, men lytterne. Ja, nå heter han egentlig Jan Skrotnes, men jeg om har laget... Om det strides de lærde. Ja, han het jo Jon på begynnelsen av 1900-tallet, men så skiftet han navn etter krigen, så han ikke skulle bli kjent igjen av vanlige folk. Ja, for Jon var jo et typisk nazistnavn under krigen, og han var jo nazist, så vidt jeg har forstått. Ja, han var vel en av de nordmenn som drepte aller flest på Østfronten i kampen mot bolsjevismen, men han tappte, dessverre, men det var ikke hans skyld for å sitte på den måten. Nei, men det var lurt han å skifte fra Jon til Jan, i hvert fall. Absolutt. Men skulle han havne i strid igjen, går han tilbake til Jon da, eller hva blir det neste, tror du? Ja, nå tror jeg han kommer til å hete Jan frem til han dør, hvis han noen gang kommer til å dø, da. Det er jo det man håper på, for han er jo en fryktelig irriterende kæll. Man kan, dessverre så er ikke aktiv dødshjelp kommet, altså det har ikke kommet så langt her i landet, at man kan bare gå ut og skyte Jan Skrotnes. Jeg tror det kommer til å komme før 2025. Ja, ok. Og såpass, ja. Det er også selvfølgelig den alltid populære one-liner-spalten i dag. Juhu! Så send inn en one-liner hvis du vil, kan og har ressurser til det. 1987, kodord resepsjon, eller bruk e-post rrkrøllalfa.nrk.no. Juhu! Da er vi i gang, folkens. Vi skal høre Green Day og deres megasingel, Know Your Enemy. Radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. På P3.
Green Day var det. Med Know Your Enemy her i Radioresepsjonen på P3. Bjørte Perl Tjøstheim sitter her klar. Hei. Tore Sagen sitter her klar. Steinar Sagen, jeg sitter her klar. Og hva har skjedd i løpet av de siste 24 timer? Kan ikke du begynne i dag, Steinar? Skal jeg begynne i dag? Ja, synes det. Ok, da er jeg godt begynne i dag. Ja. Det var en ganske gjennomsnittlig dag for Steinar i går. Jeg skal ikke omtale meg selv i tredje person, det skal jeg ikke begynne med. Det var en vanlig dag for meg i går. Jeg tok meg en tur i Botanisk hage. Det er like i mitt nabolag, akkurat som med Munch-museet. Hadde knoppene begynt å sprette? Jeg skal love deg, der spratt knoppene som bare det. Veldig flott har det blitt der nå, og det blir bare finere og finere utover våren nå. Ja, for det er jo først og fremst en sommerhage, en botanisk hage, for det er jo nesten ingen planter som blir penere om vinteren enn om sommeren. Nei, det er veldig sant. Jeg husker jo ikke navnet på disse trærne. Men de har så mye rare navn alle sammen. Særlig latinernavnene, som jeg synes er de absolutt vanskeligste, og det er jo gjerne to navn etter denne Linné som fant opp dette språket for mange år siden. Ikke språket fant han vel ikke opp, men det å fordele det inn i forskjellige grupper. Ja, hva heter han? Jeg lurer på, han heter von Linné, og han systematiserte da alle de forskjellige typer planter med latinske ord. Da tror jeg det alltid skulle være to på en eller annen måte, en familiegruppe. Ganske komplekse greier. Jeg vet jo ikke alt om dette, men jeg kan skumme hva det er som har skjedd. Men folk trenger ikke der ute å vite noe mer om det heller. Det er alt de trenger å vite, at han het von Linné og satt latinske navn på forskjellige ting. Hadde jeg husket fornavnet, så skulle jeg sagt det også, men jeg gjetter på Carl. Tom? Jeg gjetter på Tom. Tom Carl. Ja. Uansett, botanisk hage anbefales. Og nå skal jeg komme med litt sånn, nå skal jeg komme med litt kritikk. Samfunnskritikk, og nå skal du vel flytte botanisk hage ned til Oslo sentrum. Akkurat som vi gjør med Munch-museet. Jeg er bare så redd for Munch-museet. Jeg hender at jeg er der, synes det er koselig å gå i. Det er veldig flott bygg. Men nå skal de flytte ned til Bjørvika. Og jeg håper, altså uansett hva dere gjør med Munch-museet, lag ungdomsklubb der eller hva som helst, men ikke lag rockmuseum. Nei. Hvis det skal være et rockmuseum, så skal i hvert fall det ligge i Bjørvika. Er det et museum som virkelig må ligge der, så er det det. Ja. For vi skal ikke ha noe rockheim på Oslo Øst. Det sier seg. Hva med Jassheim? Jassmuseum? Enda verre, tror jeg. Jassheim kunne godt hatt der, egentlig, synes jeg da. Jassheim hadde vært dårlig etter. Ja, nei. Viseheim, da. Ja, ikke dumt. Nei, jeg synes ingen, det skal ikke være noen musikkheim i det hele tatt på Tøyen, synes jeg. Men dette her ble veldig lokalt. Ja, det ble veldig lokalt. Jeg måtte gå over til litt, nei, det blir jo også lokalstokk, kanskje enda mer lokalt, det jeg har gjort i løpet av de siste 24 timene. Spist pizza, eller? Nei, jeg har ikke spist pizza, men jeg var på generalforsamling i Sameie, der jeg bor. Ja, og det var et lettbent treff, mye mer lettbent enn tidligere borettslag hvor jeg har bodd, hvor det er gjerne litt strengere, og så videre, og så videre. Og det endte faktisk med at jeg drakk så mye at jeg endte opp med et styremedlemsverv. Nei, men rota du med noen andre som var av representanten og sånn? Nei, det var mange som rota, men jeg satt i hjørnet og drakk, og angret på at jeg hadde meldt meg frivillig. Hva ble det for noe? Hva slags verv fikk du? Det heter ikke noe mer enn styreverv. Hva var styreverv? Du har aldri bodd noe sted, skjønner jeg? Jo, men jeg trodde at man ble noe sånn formann eller nestformann. Ikke formann, det klarte jeg å komme unna. Ja, okay. Hvis jeg hadde begynt å drikke brunt brennevin, så hadde jeg sikkert blitt formann. Ikke sånn, kasserer sånn, også. Ridder av trappevasken, det er ikke sånn. Ridder av trappevasken. Jeg slår deg, Tore Sagen, Hermud! Til ridder av krabbevask. Så fjåset det ble stemningen etter hvert, at det kunne fortsette. Men så utrolig utspekulert av styret å skjenke medlemmene, altså beboerne, så mye at man blir lurt til styreverv. Ja, man kan jo si det, eller se det, på den måten. Ja. Selv synes jeg det var viktig at man også fikk brukt det til en koselig sosial samling. Ja. Har det blitt en samlingsplass en gang? Nei, det vil jeg ikke si. Nei. Ikke spesielt. Bjørte Paulus? Ja, hei. Jeg hadde en mer rolig dag. Enda mer rolig enn borettslagsmøte? Ja, enda. Jeg skoffet faktisk borettslagsmøte. Jeg skoftet, eller skulke. Skoftet, det er gammel norsk for skulke. Skulke. Du skoftet borettslagsmøte. Ja, yes, eller generalforsamlingen, eller hva det heter for noe. Fordi du er ikke typen til å blande deg inn i styre og stell. Nei, men for å si det sånn at jeg har en utstråling som gjør at uansett hvor drit jeg måtte være på de møtene der, så vil jeg ikke kunne havne i styre uansett, tror jeg. Ja. Men i mitt borettslag så er det faktisk en enorm interesse for det å få disse vervene her. De driver kampanjer selv for å komme inn i styre, sånn at jeg slipper det, og det er jeg veldig glad for. Kan jeg spørre om Lene Lise Bergum,
er hun med i styret på noen måte? Det jeg er usikker på. Jeg er litt usikker. Du får ikke noen referat eller sånn? Du får ingenting? Det er jo såpass nylig at jeg har ikke fått referat enda. Ja, riktig. Er det noe, har det vært noen svarte styreformenn noensinne i ditt borettslag? Jeg har ikke bodd der mer enn maks to år. Håper du på at en svart... Hvor lenge har du bodd der minimum? Jeg har bodd der... Nei, jeg har bodd der nå... Ja, nå har jeg snart bodd der i to år. Neste måned. La Bjørte snakke litt nå, men hva har du opplevd, Bjørte? Jeg har hatt kontakt med naboen rett over i samme etasje som jeg i går, fordi at han driver å planlegge fest til 17. mai, oi. Og han hadde behov for noen flere stoler rundt spisebordet sitt. Du har jo masse stoler. Du kjøpte jo masse stoler, husker du det? Ja. Og i tillegg så har jeg høy av stoler stående opp i boden på loftet. Ja, jeg vet jo det, for du kjøpte jo, hvor mange stoler du kjøpte til 40-årsdagen din? Det var mange stoler. Jeg husker det, var nesten litt for mange stoler. Men det har jeg sagt mange ganger, man kan aldri ha for mange stoler. Kan man ikke? Man kan... Nei, for det beste et menneske vet er å sitte på en stol. Ja, framfor å stå og ligge, for det er ikke noe blivende posisjon. Ja, men det er klart at det kan man gjøre i dagligvis. Ligge, jeg kan ligge i dagligvis. Ja, ikke, du kan ikke ligge og spise for eksempel, og du kan heller ikke stå og spise. Da har du ikke sett meg ligge og spise. Ikke knekkebrød, du ligger ikke og spiser knekkebrød. Nei, men grillet kylling er lett å ligge og spise. Grillet kylling er faktisk ordentlig å ligge og spise. Jeg ligger ofte på sjeselongen og spiser. På magen eller på ryggen? Ja, jeg er på ryggen. Ja, det er guffen du ligger og spiser på magen. Jeg synes det er bedre nesten. Var det noe med enda flere høydepunkter fra ditt liv? Nei, det var dette var alt. Det var alt, ja. Men det er ingen som har sagt hva du har spist i går. Hva spiste du, Steina? Spiste du ikke i går, sånn? Jeg spiste fiskekaker. Nei, det gjorde jeg jo. Fantastisk for et sammentreff. Fra Coop, eller? Jeg vet ikke hvor de var fra. De lå bare i kjøleskapet mitt. Og da møvla jeg de, som sa det. Eller du har kanskje noen eldre ord for det? Glauda de. Men var det, altså mener du at det var fiskekakefeen som hadde vært der og lagt fiskekaker i kjøleskapet? Ja, det tror jeg. Det her liker jeg. En liten gullkledd jente som var og plasserte det der mens jeg sov i går nattes. Gullkledd fisk, tenker jeg. Fiskejente. Pappa, jeg tror du har spist så mye fiskekaker. Det kunne jo vært år, kanskje. Ja, vel, ja. Nei, vel. Ja, vel. Er det sånn at hvis du legger fiskekaker i et glass med vann, får du 20 kroner da? Nå snakker oss tomme. Det beklager vi. Da spiller jeg en låt i stedet. Det husker jeg Nils Hella, altså, han gamle kanalsjefen. Da hører vi Daft Punk med... Unnskyld. Daft Punk med One More Time. Dette er... T3. Jeg er jo ikke noen gitarrist. Jeg er litt dårlig på barregrep, men sånn helt det er vanskelig, jeg er så tungt på barregrep. Okay. Poenget mitt var at dere skulle si nei, du er jo ikke det, sånn. Ja, premisset falt på stengrunn, som hun pleier å si. Jeg kan jo klimpre litt. Absolutt. Ja. Men jeg er jo ingen gitarrist, jeg kan ikke kalle meg gitarrist. Men sanger, det er du. Det er du absolutt, og flertist er du faktisk også. Flertist? Ja, flertist, det er du, ja, det er du, ja. Men poenget mitt var, dere som kan spille gitar litt bedre enn meg, det stemmer. Er det vanskelig å spille gitar sånn som Erlend Mokkelbost gjør i denne sangen på altså Montez Isle of Now? Altså, jeg kan si så mye som at personlig, hvis du har de råeste utstyret, så høres det så kult ut uansett. Oh, ja. Men jeg sier ikke at Mokkel ikke kan spille. Mokkel er en kjempegitarrist, men det er ikke det vanskeligste man kan spille i hele verden. Nå fjerner vi oss fra spørsmålet, for spørsmålet var kan du spille sånn? Var det to spørsmål? Nei, det var ikke spørsmålet. Er det vanskelig å spille sånn? Spørsmålet er det vanskelig å spille, sånn, for eksempel. Jeg hørte et annet spørsmål. Ja, det er vanskelig. Det er vanskeligere enn å spille. Det tror jeg absolutt du kan si. Ja, ok. Men da vet jeg det. Da lærte jeg, og forhåpentligvis mine brødre og søstre der ute, som heller ikke kan spille gitar, noe. Vi har jo en, rett og slett, en dansekonkurranse gående. Fantastisk. Selv om man kanskje ikke skulle tro det, så lever dette programmet utover sendetiden vår mellom 10 og 12. Vi har også en nettside som heter nrk.no/rr, og der er det en dansekonkurranse på gang. Ja. Det vi er ute etter er altså tre kvinnelige dansere som kan bli med oss til HV-festivalen og danse under våre livesendinger der nede. Det burde være grei skuring. Såre enkelt. Alt man trenger å gjøre er å laste opp en ytterst kort liten videosnutt der du og dine to veninner... Det kan ikke være veninner heller, men det kan være samarbeidspartner. Ja, dansekollegas. Dansekollegas, ja. Danser litt grann, bare for at vi skal få se at dere kan danse, så at vi kan gi dere gratis HV-pass for hele uken her nede, imot at dere da danser en halvtimmes tid på våre sendinger.
Det, altså, ja, det... hvorfor kan de, har dere ungdom så god råd i 2009 at man liksom ikke kan danse en halvtime siden for et hovedpass? Det kan det godt være at frykten er der ute for at de dansejentene må liksom henge med oss hele uken utenom sendetiden og sånn, og det må de jo ikke. Nei, det er selvfølgelig ikke. Må de ikke, nei, det er jo bare, ikke plage dere. Nei, ikke det hele tatt. Nei, nei, nei. Så send oss, hvis du er glad i å danse og kjenner et par andre som er glad i å danse og har lyst til å dra på HV-festivalen, så send inn en video. Det, altså, jeg for kan pokker. Ikke, for pokker, ja. Mm-hmm. Jeg kan ikke si noe mer enn det. Og det er ikke sånn, altså, folk sier, åja, nå begynner du å bli desperate, for du har ikke fått inn noen videoer. Nei, vi har ikke fått inn noen videoer, men... Altså, men vi er ikke desperate heller. Nei, vi kan jo bare leie noen dansere. Det er ikke det. Vi trodde det skulle være en hyggelig gest da, for dere som liker å danse. Ja, dette var jo en tjeneste vi har laget for lytteren, for at lytteren skal få lov å være med og kose seg sammen med oss. Ja. Ikke hele tiden, selvfølgelig, ikke etterpå kvelden og sånn. Men vi skaffer dansere nå som helst. Vi jobber danser, i NRK, hallo. Norges viktigste, største og snart kanskje eneste mediebedrift, ja. For å si det på den måten. For å si det på den måten. Ja, altså, for eksempel Bårdar Danseinstitutt. Må det være noe der som har lyst til å dra på HV-festival? Bårdar Danseinstitutt. Bårdar Danseinstitutt. Ok. Og det sikkert andre danseinstitutter også, som jeg ikke har hørt om en gang, som også har folk som har lyst til å dra på. Et danseinstitutt i hver eneste by. Ja, nå har jo altså byen i Norge blitt mindre etter altså, kanskje brandfakkel, men jeg tror faktisk det. At det er et danseinstitutt i hver eneste by. Det er i hvert fall danseinteresserte i hver eneste by. Helt sikkert. Ja. Vi nærmer oss reportasjen med Tom Bestestugo. Mm. Bør vi si noe om det? Bjørn, nei, det er du som han er omreisende folkemusiker, folkevis sanger. Ja, det er ikke Jøn med Odd Nordstoga og hans familie. Nei. Han er omreisende og reiser hele tiden. Hvor kommer han egentlig fra? Ja, hvis du skulle spørre om det, så kan jeg ikke svare på det. Han vet ikke helt, for han er en nomadaktig fyr. Ja. Er han uteligger? Altså, nei, han selger nok så vores platte at han kan ta inn på hotell. Ok, så han er ikke på loffen? Ja. Nei, det er han ikke. Han er ikke på loffen, nei. Okay. Snart Tom Bestestugo. Før det, I like you so much better when you're naked. Og du kan gjette hvem det er. Jo, det er Ida Maria. På setra burdeia på meg sjår. På kruse og kratte, i møljom mine lår. Den omreisende folkevisesangeren Tom Bestestugo er ute med ny CD. På plata Prydkvasten framfører han låter i norsk folkemusikktradisjon, ispedd hverdagslige tekster om livet på landet. Jeg tytter til byfolk gjennom mine sanger, skal få bli kjente med livet utenfor bygrensen. Vi har kanskje til kino og kaffebara, men vi har hester og krøtter, og noen få kvinnfolk. Og det hender noen spennende saker og rett som det er. Ei kyr sliter seg, gampen blir brunstig, ja, slike ting. Det er spennende, og det kveer å synge om. Nei, etter piss på stuten, for honom er olm. Piss heller litt i kjeppa, for nå er den tom. Humor, du kjenner pisse, for nå er det vår. Og er du gildkar, så får du nok en liten tår. Ja, pisse smaker harskt, men jommen gjør det godt. Nett som å nappe laksen sin tom for herresnått. Sann! På platen Prydkvasten synger Tom Bestestugo også folkeviser som har en, ja, en nesten erotisk undertone. Dette vil selvfølgelig bare den mest oppmerksomme lytter få med seg. I norsk folkemusikk har kåtskap, spas og glede over samkvemmet med andre mennesker alltid hatt en sentral plass. I skjæringspunktet mellom antydningens elegans og kunst og struttende norsk folkemusikktradisjon befinner jeg meg. Det er spennende, og det kveer å synge om. På setra burdeia på meg sjår. På kruse og kratte, i møljom mine lår. Det er lenge sia herre spena mi sist såg vår. Vonar det er håp om pels på spjote i år. For husmannsfrø
kan du få i ditt budeie sår. Hvis jeg nå av den typen som gjerne går lange turer, da kan jeg gå i resepsjonen og få vite hvor jeg skal passende går her i dette terrenget. Ja, vi har... Radioresepsjonen på P3. Coldplay, ass, fader, de klarer å røre noe inni meg, altså, rører i følelsene mine, og bare jeg blir så ståpels av det. Jeg merker at jeg er til tider veldig glad for at jeg ikke var tenåring da Coldplay var store, eller at de ikke var store da jeg var tenåring. Du er glad at du ikke er tenåring nå, for å si det sånn, for det er det jeg er glad for, fordi da tror jeg at, at deres musikk hadde forsterket den faste kjærlighetssorgen jeg hadde da, så alt for mye. Så hadde du kontinuerlig kjærlighetssorg da du var tenåring? Ja, det er en blanding av kjærlighetssorg og karakterangst bar jeg vel alltid på meg i de årene. Og akne da, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Det ene følger vel med det andre. Ja, det gjør det. Og kjærlighetssorgen følger jo særlig som en, kommer særlig som en følge av akne. Ja. Det er ikke sånn at du får akne av å ha kjærlighetssorg? Kanskje det. Altså, det er sikkert ikke bra å være forstyrret til sinns, sånn sett til og med selv for huden. Nei. Men man fikk jo særlig ikke så veldig mange jenter når man hadde veldig mye akne. Men hva kalte du andre? Var karakterangst, du sa? Ja, man var redd for å få dårlige karakterer, redd for å gjøre dårlig på skolen, sikkert man ikke skulle lykkes senere i livet. Du hadde vel ikke karakterer da du gikk på skolen? Nei, hadde ikke det. Det var bare sånn, stå på og videre. Nei, dette er så fint. Det er bestått eller ikke bestått. Ja, ikke det var ikke sånn tre runder til deg, for å si det på den måten. Nei, jeg trodde du var redd for at du skulle møte noen, eller redd for at du skulle møte noen sprø karakterer, eller noe sånt. Oi, okay. At jeg var noen for, herregud, for det var karakter. Å nei, jeg møter Oslo-losen. Ok, ok. Vi hørte uansett Coldplay med Life in Technicolor, og det er veldig godt sagt. Nå skal vi over til noe som forhåpentligvis også blir godt sagt. Dette her er Radioresepsjons one-liner-spalte. Heisan, heisan, og hjertelig velkommen til Radioresepsjons one-liner-spalte. Takk for det. Jeg skal starte med en som kommer fra Thomas. Jeg går rett på. Og Thomas har skrevet følgende. Har du hørt om hun som hadde så mange rynker i pannen at hun måtte skru hatten på? Hode, altså. Hode. Ja, jeg skjønte det umiddelbart. Men... jeg har skjønt den og også hørt den før, men det, sånn, det skjer. Men jeg kan gi en sympati til det. Jeg skal ta en one-liner som har kommet inn fra en som kaller seg for Onanym. Og vedkommende dette er jo egentlig en barnslig one-liner som man egentlig tok på barneskolen da man hadde karakterangst og kjærlighetssorg og akne. Karakterangst? Men det ene ordet her, det kunne man ikke da, så det blir ikke morsomt før man blir voksen. Ok. Men det skjønner du. Så det er til glede for ungdommer, så, altså ungdommer som ikke skjønner nå kan glede seg over den om 5-6 år. Ja, ja, det kan du gjøre. Ja. Og Onanym skriver: hva er hvitt og klebrig og ligger på pianolokket? Er det noen som vet det? Shit, klever du å ligge på pianolokket? Det er nøtt, altså. Det er ikke nøtt. Er det nøttespalte, dette? Vet ikke. Nei, det er Beethovens siste sats. Så det var noe fra nøttene, da? Ja, rett fra nøttene og opp på lokket, som jeg pleier å si. Kjempebra, Bjørte. Flott kommentar. Hjertelig takk. Da tar jeg en her fra, dette her er en innovativ nybrottsliner, vil jeg si. Fra Fyrsten av Hammerfest, og jeg har aldri hørt en liner på, som er, går som denne tidligere. Jeg visste ikke at Hammerfest hadde adel, så alle der, det der synes jeg det begynner å bli morsomt. Ja, du synes det? Fyrsten fra Hammerfest skriver: kjøpte meg ekolodd for kroner 15.000 i går. Jeg vant ikke en tritt. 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 Du kunne servert den litt raskere. Ja. Ja, men jeg tror sonarer, det går ikke, altså hvis det er dypt, så er det jo... Så er det, altså, hvis det ikke er dypt så... Hvis det var 200-300 meter Jeg ville presentert den, kjøpte meg et ekolodd i går. Hva er det altså sånn etter det? Jeg vant ikke. Kjøpte meg ekolodd i går, jeg vant ikke en dritt. Dritt, dritt, dritt. Okay. Forskjellige måter å selge på, altså. Det var gøy det, altså. Jeg tar en fra Magnus. Hvorfor spiser indere så lite? Jeg synes det ikke virker som de spiser så lite. Nei, men... mer og mer, altså, de begynner jo å bli et rikt land, eller de får jo... Ikke rikere, men de blir rikere. Bare si nei. Fordi man blir så tykk av masala.
den er ikke dum. Det er ikke sant, vet du. Det er jo ikke det. Tikka masala, er ikke det bare et krydder? Jeg tror det den buttersausen. Ja, den buttersausen til det blir så... Da hadde det ikke blitt noen one-liner. Nei. Nei, riktig. Hvorfor er de så tykke? Fordi de spiser så mye buttersaus. Ja. Jeg skal ta en her som er en godvilja til liner. Å ja, det er jeg glad i. Og det er fra Mskringla. Heimskringla. Og vedkommende skriver... Hvilken statsminister er flinkest til å finne fram på internett? Er det noen som vet hvilken statsminister som er best til å finne fram på internett? Jens Stoltenberg. Ja, han tror jeg. Han er på Twitter. Ja. Nei, men skal vi gå for han da? Ja. Nei da, svaret er egentlig Israels Benjamin Netanyahu. Ja, god vilja til, Leiner. Absolutt. Tore pekte på klokka. Ja, ikke si det høyt da. Tore pekte på klokka. Altså, hvis jeg ville at du skulle si det høyt, så kunne du bare sagt, nå er det dårlig tid. Ja. Ok, ja. Nå er det dårlig tid. Vi skal høre Aerosmith med Janis Gargani. Heisan, heisan, og hjertelig velkommen til radioresepsjons one-liner-spalte. Takk for det. Vi har fått mange mailer og sms'er som spør om hvorfor kan ikke Steinar ta tilbake de engelske one-linerne. Han har tross alt best uttale av de tre i redaksjonen, for Bjarte har mer og mer tatt over de brittiske one-linerne. Og jo, takk for den støtten, kjære publikum. Jeg kan godt ta en engelsk, begynne med en engelsk one-liner. Ja. Og det er fra J. Jakobsens Lurium-fabrikken borte på hjørnet. Hei. Jeg har jo familie med Johan J. Jakobsen. Ja, det skulle jeg tro. Ja, ja. Eller ye, som noen kaller han. Have you heard about the guy that is so poor that he can't afford to pay attention? Da er du fattig, ass. Det er bare definisjonen på fattig. Ja, den var bra. Ja, den var bra. Jeg skal ta en her som er passfiffig, den. Ja, den er fra Blixfix. Hei, hei. Hei, Blixfix. Ja. Vedkommende skriver, hva er favorittpornoblad til Trude Mostø? Er det noen som vet hva hennes favorittpornoblad er? Jeg høres som en sånn cupidodame. Altså, at de liker litt sånn erotisk, litt tjukke damer. Tjukke damer med piercing i rumpa som ligger med hverandre, brettet utover fire sider, for eksempel. Jeg kan tenke meg at hun er en sånn type. Det er ganske små sider, da. Hva er favorittpornoblad til Trude Mostø? Cats! Enkelt og greit! Er det også favorittmusicalen hennes, eller? Det vet du. Jeg skal ta en one-liner fra Mari og Katinkas one-liner hjemmekontor. Hei, jenter! Og da mener jeg de som... Hva er elektrikernes favorittlek? Hvilken lek er det de leker mest av? Sikringsboksen går. Ja, riktig. Ja, jeg orker ikke å ta en latter, jeg tok bare en C. Jeg skal... Er det deg? Ja, jeg tror det er meg, og det er en her som jeg synes er veldig god. Det er fra gamle Eriks Andreasens Svånlender-fabrikk i Vennesla. Hei, Erik! Hallo, Vennesla! Hallo! Hvilken låt av Michael Jackson er en favoritt hos alkoholikerne? Bad? Kanskje Scream? Nei, det er ikke det. Nei, jeg trodde ikke de likte Michael Jackson i det hele tatt, ja. De likte mest sånn Willie Nelson og sånn rolig countrymusikk. Joe Cocker og sånn. Ja, ja. Nei, den som er mest populær hos alkoholikerne, Michael Jackson-låt altså, er Billie Jean. Ja. Det sier seg nesten selv. Ja, det gjør jo det. Ja. Jeg bare tenker litt i rand. Ja, det er det. Ja. De fleste, jeg lurer på hvor mange av lytterne som egentlig klarer riktig svar de gangene vi stiller spørsmål i online-spalten. Jeg håper det er mange. Altså. Ja. Vi kan prøve å svare på denne her. Den er fra Dag N. Derpå Junior. Hei, Dagen Derpå Junior. Han skriver, hva er Linn Skåbers favorittkur? Hun har en egen kur som hun foretrekker framfor andre kurer. Hun har blitt slankere nå. Hva sa du? Ja, hun har blitt slankere nå. Ja, ja, ja. Du mener hun trener slankepillekur, eller? Hva? Hva er det du sikter til nå? At en kur er slankekur, tenker jeg på. Slankekur, ja. Nei, det er ikke slankekur. Nei, hva slags kur er, hva er spørsmålet? Kuren det snakkes om her, spørsmålet er, hva er Linn Skåbers favorittkur? Og kuren det snakkes om her er penicillin. Det var på bekostningsleina. Ja, du er det offentlig person og så videre og så videre. Ja, offentlig person er på trynet, er på TV hver eneste fredag. Bortsett fra akkurat nå da, for nå... Ja. Jeg tar en ifra Marius One-Liners sveiseri. Jeg hørte at Eik og Bjørk er i slekt. De er tremenninger. Ja, den lo jeg i 1989, så jeg trenger ikke å gjøre det igjen nå. Ja, jeg lo han i 1988. Så du lo et år senere enn meg? Før. Så den kom på slutten av 80-tallet en gang, denne her. Ja, åpenbart. Åpenbart. Jeg tar en her fra... Her synes jeg nesten navnet på innsenderen er enda mer festlig enn One-Lineren. Jeg vet ikke om den har sendt inn. Colby Partney.
Derfor kommer parten i dette her. Ja, sendt inn tidligere, eller hun. Ja. Hva er yndlingsmåltidet til glamourmodeller, dere? Den skal jeg klare. Ja, kom igjen. Den må jeg klare. Tenk på glamourmodeller, hva tenker du da? Er det etter at de begynte å ta mer og mer over pornobransjen, eller er det da de var... Nei, det handler om... Litt som pølse i brød. Det handler om noe de har puttet inn i kroppen sin som de ikke har spist. Ja, ok. Silikonis, eller... Hva? Nesten silikon! Arne! Silikon Arne! Silikon Arne, Silikon Arne. Silikon Arne! Den kunne jeg ikke klart. Måtte forklare den. Skal vi ta en liten break? Ja, nå er det egentlig tid for pause. Ja, det er fortsatt mulighet til å sende inn en one-liner til oss. Vi skal ha en runde til med det etter nyhetene. Men før nyhetene så skal du få høre Fleet Foxes med deres nydelige Mykonos. Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen. På P3. New York bandet The Virgins med låta Teen Lovers. Og det er vel ikke noe tvil om hva slags målgruppe de retter seg mot den gjengen her. Hva slags målgruppe er det? Unge folk, Teen Lovers, og de heter The Virgins. Og jo yngre man er, jo mer jomfru er man jo stort sett. Er det meningen at man skal få dårlig samvittighet fordi man ikke har ligget med noen enda? Eller er det at man skal glede seg til sitt første ligg mens man hører på den musikken? Om dårlig samvittighet for ikke å ha ligget med noen, det er vel ikke sånn det fungerer, er det det? Nei, kanskje samvittighet var feil bruk av ord, ja. Men at man er lei seg for at man ikke har fått ligget med noen enda. Jeg husker jo... Alle horene i klassen har fått altså, ligget med noen. Jeg lå ikke med noen... Hva skal jeg si? Hvordan skal jeg si det? Dette lurer folk på. Dette her er veldig interessant også for unge mennesker fordi, som ikke har ligget med noen. Men jeg fikk lyst til å ligge med noen før jeg lå med noen, for å si det litt forsiktig. Ja, det er helt jeg enig. Jeg kjenner meg igjen i det. Jeg kjenner meg veldig igjen i det. Ja, for jeg har hørt liksom historier om kolleger og kompiser som sier sånn der, nei, da jeg var 13 år så lå jeg med tanta til en kompis av meg. Og så bare, da jeg var 13 år, ja, kanskje jeg hadde begynt å få lyst til å ligge med noen da allerede, men til å si 12 da. Ja, jeg hadde knalllyst til å ligge med noen helt fra jeg begynte på barneskolen. Men jeg visste ikke helt hva det var jeg ønsket meg, men jeg ønsket meg noe i den retten. Ja, du ser i ettertid at det var det du ønsket deg da. Ja, kanskje det er det det var. Jeg hadde hang til noe. Jeg visste ikke helt hva det var. Nei, nettopp. Det er en vanskelig tid den der når man ønsker veldig å ligge med noen, men ikke får det helt til. Hvis det er noen fra barneskolen som hører på, så send inn en melding og si... tenker du på at du snart må ligge med noen, eller vet du egentlig hva det er du gleder deg til, hvis det er noe du gleder deg til? Men man har jo... man de vet jo at det er noe de gleder seg til, men de vet vel ikke helt hva det er. Nei, det er det jeg lurer på. Jeg tror de vet hva det er også. Okay. I den dagen du skjønner at nøtten din har ramlet ned i påsen, som jeg liker å si, som du hater, Tore. Ja, det er litt østkant. Østkant er litt hormelig, så vet du at du har lyst til å ligge med noen, og du vet også, begynner å skjønne, liksom, ok, jeg synes at hun er pen, jeg har lyst til å se hvordan hun ser ut nede i buksa si, for eksempel. Ja, og så har jeg lyst til å gjøre noe mer, men hva det er, har jeg ikke helt klart å finne ut. Jo da, fordi nå, Tore, i motsetning til oss, så har ungdommen nå internett. Og de bruker internett for det har vært, og der får man se hva det dreier seg om. I vår ungdom som hadde, var man heldig hvis man hadde en Ellos-katalog eller noe sånt. Særlig vår-katalogen er jo midt i blinken. Midt i blinken. Det var ikke sånn at du spikket nakne damer og så på dem? Nei, det gjorde jeg ikke. Så god var det ikke til å spikke seg? Nei. Har du ikke fantasi? Jo, det var ikke noe galt med fantasien, men det var mer utførsverk. Jeg hadde ikke klart å spikke en figur som kunne hisse meg opp seksuelt. Jeg husker at i min mest intense pubertet, så spikket jeg et bryst, altså et kvinnebryst, så som jeg så for meg at det kunne være. I liksom i virkelig størrelse, sånn i... det var en ungpikebryst, må jeg innrømme. Flatt ungpikebryst, det her da. Har du sett det, Store? Om jeg har sett det, og jeg kan jo, det er sikkert ikke meningen man skal fortelle om det, men en gang så spikket det også en kjempestor penis, men det fikk jeg ikke lov å fortelle til foreldrene våre. Fordi det var liksom for kontroversielt, og det var kontroversielt, og den var naturtro, og jeg tror kvinner kunne blitt opphisset den, eventuelt homoseksuelt. Det var vel faktisk på en speidler jeg spikket den enorme trepenisen. Hvorfor gjorde man det? Nei, si det. Kanskje du eksperimenterte litt, kanskje du ikke var helt sikker på hvilket lag du skulle spille på. Og den er nok brent på et bål. Ja vel. Men det husker jeg, den pusset den var fin. Altså, den var så erekt som du kan få den. Men altså, en pinne ser jo i utgangspunktet litt ut som en penis. Det er derfor det er så lett å spikke en penis. Enhver pinne er en fallos, som jeg alltid har sagt. Enhver pinne er en fallos. Vet du hva? Skriv det opp, datoen 14.5. Tore Sagen, enhver pinne er en fallos.
snart flere, vi kan si at vi skal ha kunstposten mot slutt av sendingen i dag, og vi skal også få møte Jan Skrotnes, tidligere Jon, og så skal vi ta en runde til med one-linere. Alt her i formiddagsprogrammet, som er ditt formiddagsprogram, kjære lytter, Radioresepsjonen! Datarock! Give it up! P3 Heisan, heisan, og hjertelig velkommen til Radioresepsjonens one-liner-spalte. Takk for det. Du liker ikke den slutten av one-liner-spalte-jinglen? Nei, jeg gjør ikke det. Det er en godt bevart hemmelighet, men den slutten der, den liker jeg faktisk ikke. Det må jeg bare innrømme. Men det er ikke det skal handle om. Det skal handle om innhold, og det skal handle om one-linere. Og gammelen, jeg vet at du sitter der med masse e-poster, sms'er, som du bare drømmer om å få ut på lufta. Ja, men jeg skal ta en her fra Rygene Svartsnekkeri og Vitsemakeri. Ja vel. Er det det, ja, vel, det, er det det står? Ja, altså, hvis det er det det står, så er det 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 står. Hva er likheten mellom en plastpose og Michael Jackson? Der kan man liksom finne så mye. Ja, men vi skal ikke bare si det. Bare si det, ja. Begge er laget av plast og er livsfarlige for barn. Ja, er ikke Michael Jackson livsfarlig for barn? Ja, og er han laget av plast? Ja, ja. Jeg trodde det var, altså, er det plast de bruker når de lager mennesker? Det er vel celler og sånn. Ja, de bruker celler, han er laget av celler. Stort sett laget av celler, litt plast innimellom, ja. Men mest celler. Ja, ja, jeg skal ta en one-liner. Hva sa du? Skal du ta en one-liner? Ja, det er fra Brunars selvbruningsverksted. Efterfølgere og etterfølgere. Aller helst, aller helst. Han skriver, den er, fra, den er på brittisk. Den er på brittisk. Kult. Ikke engelsk. Nei, den er på amerikansk egentlig. What do you call en impotent homosexual? Ja, nei, det vet jeg. Det er en holdelig aksang her. Ja da, ja da, så kult å høre. The gay that never comes. Ja da, så den kan du bli med på. Ja, den ble med på. Ordspill på Metallicas megahit om dagen. Ja, fantastisk. Ja, da, vet du hva, skal jeg slenge meg på en engelsk, eller skal jeg ikke ta en engelsk? Jeg tar en seksuell i stedet. Jeg tar en seksuell. Det er fra kong Eirik den skinnhellige. Hallo. Hørt om mannen som hadde gått så lenge uten sex at han var blitt retroseksuell. Nei! Altså han hadde slengboksepenis, for å si det sånn. Ja, det har jeg sett en militære som hadde slengboksepenis. Er det sånn? Jeg tror du skjønner hva slengboksepenis er når jeg beskriver det når jeg sier ordet. Er det det samme som å fylle en... Nei, han sa du tror du vet det. Ok, jeg tror du skjønner det. En slengboksepenis? Ja, kanskje jeg gjør det faktisk. Jeg er usikker, det betyr bare at du går... Er det mulig å bruke noen morsomme metaforer på å beskrive nærmere hva en slengboksepenis er? Langpære. Langpære. Tenk deg at noe stikker ut nede for slengen. Hva sa du? Sandpose, pleier jeg å kalle det. Sandposepenis, som du kaller det. La oss gå videre. Slutt med penisprat. Ja, jeg skal ta en som er fra Geir Atle. Geir Atle, hallo. Geir Atle. Han skriver, hva sa Eminem da han fant ut at skiva var lekket ut på nettet? Og har han lekket ut på nettet nå? Nei, det har sikkert skjedd tidligere. Ja, men Eminem, han sier bare, it doesn't matter. Hvem er den mest data-interesserte topplederen? Åh, pass. Jan-Erik Langangen. Jan-Erik Langangen. Nå må jeg tenke, hva er det han leder igjen? Hvem er det igjen? Jeg bare leste det som var kommet inn. Det er skummelt. Ja. Det er veldig skummelt å gå ut. Kanskje han ikke er toppleder i det hele tatt, for alt det vi vet. Tenker man til og med er mellomleder. Det verste lederen du kan være. Ja, det er drittleder. Topp eller vel mest data-interesserte topp/mellomleder. Ja, hvem er det? Langgangen. Langgangen. Ja, da tror jeg tar en... Britisk? Nei, denne her er norsk. Det er fra Øystein. Øystein. Han heter egentlig Øystein. Hei, Øystein. Hva slags hund møter man rett som det er på treningsstudio? I hvert fall Øystein, der han trener. Vet du hva? Jeg har vært på treningsstudio mange ganger. Jeg har aldri sett en eneste hund. Nei, men Øystein bor sikkert på landet. Der er det mer treningssetteren. Ja, den var ikke dum, men det ikke, noe morsom. Ikke noe morsom. Nei, den var ikke dum, men heller ikke morsom, så da var den ubrukelig. Hva heter den altså? Aerobisk! Altså han er ikke ute på styrkeapparatene. Han er stort sett i de rommene hvor de... Ja, har du sett veldig, veldig sterke hunder noen gang? Har du sett bodybuilder-hunder? Jeg har ikke sett. Jeg har sett hunder med kjempestore muskler. Du vil ikke tro hvor store musklene på hunder kan bli. Jeg kan ikke tro hvor store muskler på hunder du har sett. Nei, det kan du ikke. Nei. Runder vi av nå? Jeg skal ikke ta en avslutning. Ta liksom den beste, da. Tog du den brittiske, eller var det bare snakk om det? Ta den brittiske. Det var bare noe prat om det. Ta den brittiske, sa han helt til slutt. Ta den brittiske.
Nei, nei, jeg vil ikke ta den siste. Nei, da tar jeg en fra Rune Pune. Hei, Pune. Hei, Pune. Han er født i Musas år. Og han skriver, hva sier jødiske pornografer når de skåler? Det er litt av nøtt. Er det noen som vet det? Altså, jødiske pornografer, hva sier de når de skåler? Ja, la oss si de har lansert en ny pornofilm, jødisk pornofilm, ja. Og de skal feire at, de har, at den er sluppet ut markedet, da sier de. Nei, men la meg gjette. Ja. Mm. Altså, de, når man lager one-linere der man har med jøder, mm. så er det ofte, det har, de, man spiller ofte på fordommer at de har lange neser. Nei. De spiller ikke på fordommer. Tenk jødisk ord uttrykk. Ja, tenk jødisk ord uttrykk, ja. Ok. Tenk jødisk etikett. Nese eller omskjært eller noe sånt? Ikke nese eller omskjært. Eller kalott eller noe sånt? Nei. Ok, hva, ta den en gang til. Hva sier jødiske pornografer når de skåler? Den er vanskelig, altså. Nei, jeg vet ikke. Kameltov! Ja da, ja da. Ja, det er veldig, veldig bra jobba, folkens. Veldig, veldig bra jobba. Tusen hjertelig takk for alle som har sendt inn alle tekstmeldinger og e-poster som har blitt sendt inn med one-liner i. Det knipses hardt i studio, trampeknips. Så våte fingrene, så jeg får ikke knipse hardt. Åh, hører du hva dette er? Det er en fantastisk låt fra Red Hot Chili Peppers. En av deres bedre. Dette her er Can't Stop i Radioresepsjonen. Rock! Rock! Ja, slett rock. Salem var det nydelig, et veldig bra orkester og også en av våre favorittsigaretter her i Radioresepsjonen. Hvis vi må røyke, så røyker vi Salem eller Chesterfield. Ja, vi er, men Salem er liksom det som var så rart med Salem, og grunnen til at vi likte, eller vi likte den veldig godt, til tross for at det er en mentolsigarett. Ja, det er litt spesielt. Ja, spesielt. Mm. Noen ganger så må man bare røyke. Ja. Og det, ja. Tenker du på røykepress? Nei, det tenker ja, det, nei, det er ikke røykepress. Når er det man bare må røyke? Ja, det er skikkelig langt, langt ut på kvelden, natten. Jeg må røyke. Hvis de absolutt må røyke, så er klokken i hvert fall forbi to på natten. Ja. Eller hvis hele familien dør i en flyulykke, og du er den eneste som er hjemme, og hører om det, da må du bare røyke. Hvis du har røyket før, da. Ja. Men, ja, for dette er sånne fyllike erfaringer som du har, ikke sant? Sånn. Ja. Ja, for du er jo fyllik, det er ikke nei, noe. Nei, det er, han er ikke fyllik, men han er den. Altså, hvis man kunne rangere fyllik, altså fyllismes, riktig. Altså, ja, så hadde du vært på toppen av den listen. Helt klart. Okay. Da er det langt frem til oss. Ja, ja, ja. Hvis man noen gang lurer på hva gjør Radioresepsjonen mens musikken spilles, så kan vi akkurat nå avsløre at Tore har vært innom internett og sett på en politivoldvideo som... hvor fant du video? Nei, det fant jeg på Verdensgang sine nettsider. Jeg mener ikke Verdensgang. Det er veldig herreavdelingen, må jeg si. Ja. Alle vet at det er det det står for, men jeg var på VG sine nettsider, for der er det en sak som heter «Politimann sparker bildesperado i hodet». Mm. Se video av den angivelige politivolden her, og den er ikke angivelig lenger for meg. For nei, det er ikke mye angivelig, altså. Kikker den i hodet? Ja, fyren har jo overgitt seg til politiet. Han har rest litt rundt på highwayen der i Amerika et sted, og så prøvde han å stikke av fra politiet, men så gir han opp. Han legger seg på en plen, rett ut med armer og bein spriker ut til hver sin side. Etter boka, ja. Og så kommer han, ligger helt rolig, så kommer den politimannen bort til han og bare sparker han rett i hodet. Men, og du nevnte jo det, og jeg sa jo at jeg er enig i stedet at dette var ikke så ille. Nei. Men så mente du da, Bjørte, at det spørs litt hva skoen er laget av. Ja. Og det er helt enig, hvis den er laget av skumgummi og fallskjermsilke, så gjør du ikke vondt i det hele tatt. Nei, men du så reaksjonen på han som ligger på marken der, at det så nesten ut som det var sko med stålbeslag. Ja, men kanskje han ble overrasket over hvor myk skoen var. Altså, du mener at han kvapt hever, at han var ikke... Hæ, så myk sko, det har jeg aldri forventet. Ja, det kan være. Det er jo litt dumt av oss. Vi burde jo egentlig vært inne på NRK P3s egne nettsider. Men de har ikke de morsomme videoene der. Nei, men nå er det sikkert alle som sitter foran PC nå. Vi går inn på vg.no, og så vil de se på denne politivold-videoen, så vi diskuterer det over lunsjen. Var det politivold eller var det ikke? I stedet for at vi sier, gå inn og se på The Drills, for eksempel, på P3-TV, NRK.no/P3. Men se nå på den politivideoen, også etter lunsjen, så går du tilbake til NRK.no/RR. Ja. Ja, og da kan du se om snikekatten som du la ut en sak om i går, men den er litt gammel i forhold til den her, da, men den er også jævlig interessant. Altså. Ja, men faktisk, snikekatten er veldig kul, og vi kommer litt tilbake til snikekatten i dag, faktisk, i Kunstposten.
Oi, ja, det er faktisk sant. Så det er bare å glede seg. Snart så skal dere heldige lyttere få møte en av Gudbrandsdalens mest irriterende sønner, nemlig Jan Skrotnes. Han bor i Ringebu kommune. Ja, jeg vet ikke akkurat hvor, men han bor i en gammel laftet rønne. Hvis det er noe som heter det, laftet rønne. Men ja, ja. Det er i hvert fall er det en rønne, og der bor han. Og du får ikke laftet, du kan ikke bestille en laftet rønne. Du får nok laftet kåk, og så blir det rønne. Rønnefisering, som jeg liker å kalle det. Rønnefisering, ja. Jan Skrotnes, altså, etter at du har fått høre Duffy og hennes Warwick Avenue. Det er jo den nye Hanne Bol, som vi liker å kalle henne her. Husk på referansen din, Tore. Ja, okay. Sikt mot et yngre publikum. Jeg skal prøve. P3. Vært ni regge for flott, rukeprins eller barnekuk som det også heter. Kuk opp ei skjeppe med kråkebiller, hønekraft og mannskit av negar. Drupp ei klunk bakom øret, og ni kan kneppe bekymringslaust i røslingen fra mars til oktober. Og så lukter det godt, ikke? Jan Skrotnes er 110 år gammel og kommer fra Ringebu i Gudbrandsdalen. Han har jobbet som vaktmester på Ringebu skysstasjon i 93 år og irritert tilreisende og lokale med sitt bedrevitende vesen så lenge han har levd. Han har vært på Norge rundt hele 248 ganger og kan skilte med Europas lengste øreflipper. Det beste Jan Skrotnes vet er å tilsynelatende tilfeldig dumpe borti folk så han kan overlese de med sin rurale og meningsløse kunnskap. Hei Skrotnes. Hallo. Hvordan gjenger da i optikerbransjen til dagen? Selger ni noen kontaktlinser og briller? Ja da, det går fint det. Jeg trenger ikke briller. Jeg kan se om jeg simler jomfru på 900 meter. Kan du det, ja? Jo. Hva står ni og gnir på dør? Nei, dette er en helt ny brillemodell fra Versace. Kan ni få prøve et par? Ja, men du trenger vel ikke briller du, Skrotnes? Kan ni få prøve et par? Ja vel. Nei, men faen, Skrotnes! I 1997 bestemte kommunestyret i Ringebu at drapet på Jan Skrotnes skulle legges ut på anbud. To russiske freelance-operatører fikk til slutt oppdraget, men måtte dra hjem med uforrettet sak etter gjentatte forsøk vinteren 1998. Det ble drøftet om man skulle bevilge ytterligere 2 millioner i 2001, men med knapt flertall ble bekjempelse av pelsbiller i Ringebu stavkirke prioritert. Kirke- og kulturdepartementet behandler i disse dager en søknad fra kommunestyret om ytterligere midler til formålet, og etter all sannsynlighet øremerkes det 800 000 kroner på budsjettet for 2010. Hva faen i helvete, er du gæren, eller? Jeg lurer jeg bare på om en gammel mann kan få sitte på at Liljehammer for at de har en legetime der nede i klokka 3. Det går ikke noen buss eller noe sånt da. Jo, men jeg er redd for å smitte folk som sitter som sill i tønne. Hva er det som feil da? Jeg ble redd for at jeg har fått i AIDS, HIV eller hepatitis, noe som disse soperne har inntatt i Ringebu. Altså, det er jo ikke noe fare for at du smitter andre med AIDS eller hepatitt på bussen. Jeg har jo ikke nok smurt inn underlivet med Klarna, simlesmør, armagnac, blomsterjord og spaulevæske. Men jeg vil jo heller være på sikre siden enn å få stempel som kommuneskrulje. Radioresepsjonen. La meg få presentere Tore Kaiser! La meg få presentere Bjarte Kaiser! La meg få presentere Steinar Kaiser! Det var Kaisers Orchestra med Ompa til du dør. Fortsatt en av de aller, aller beste låtene til Kaisers Orchestra, synes i hvert fall jeg. Jeg er helt enig. Ja, jeg er helt enig. Selv om jeg har mange andre Kaisers favoritter også, som jeg går og slurer og flikker imellom. Hvis det heter. Ja. Så jeg har forskjellig. Det varierer. Det står mellom denne her, Maestro og Evig Pint.
Ja, du liker pint også, ja. Jeg liker pint. Ja, jeg vil pint. Jeg liker pint. Tenk Sven, så godt skal bli himmelen. Ja, denne Sven, han er jo litt av et enigma da. Jeg lurer på hva han egentlig jobber med. Ja, han er nok litt av en skrue, siden jeg valgte å lage en sang om han. Det må han jo være. Han er nok fra... Han er nok fra Første verdenskrig. Ja, eller rett etter mellomkrigstiden. Ja, mellomkrigstiden. Vi skal snart til kunstposten. Hva heter, kan vi bare si det, det er litt morsomt å drøppe det. Hva heter kunstverket ditt, Bjørte? Ja, mitt... Gjør det kort. Filen, kan jeg si, vet du. Datafilen heter RR Kunst Bjørte, ja. Kunstverket heter nok bare Kunst Ja. Tore, ditt kunstverk heter? Filnavnet RR Kunst Tore Norge. Okay. Kunstverket seg selv heter bare Norge. Ok. Filnavnet mitt heter RR Kunst Steinar Snikekatten, og kunstverket heter Snikekatten. Hvis jeg nå av den typen som gjerne går lange turer, da kan jeg gå i resepsjonen og få vite hvor jeg skal passende går her i dette terrenget. Ja, vi har... Radioresepsjonen på P3. Abstrakt. Det er opp til deg å tolke. Skulptur. Hva mener han her? Jeg liker fargebruken. Kunstpost i radioresepsjonen. Ja! Endelig. Ja, ja, jeg gleder meg så sjukt til dette her. Ja, dette her er liksom... altså, jeg vet at det ikke nødvendigvis er høydepunktet for alle som hører på dette programmet, men for oss her i radioresepsjonen så er dette en mulighet for, å, for oss å uttrykke hva vi føler og hva som opptar oss og det vi tenker på gjennom lydkunst. Og så altså, er det vel også en litt sånn ydmykt måte å vise at vi kan mer enn bare sitte her og tulle på radioen, og at man kanskje skal få en litt mer... bli verdsatt i det norske kulturmiljøet. Mm. Det er jeg som skal starte i dag. Det er det. Mitt kunstverk i dag er, vil jeg si, jeg har laget såpass mye kunst nå at jeg føler at jeg har i min fulle rett til å ta et oppgjør med kunstmiljø og norsk kunst. Åja, du kommer dit hen. Jeg kommer dit, ja. Allerede nå, ja. Allerede nå, ja. Ja, men det er lov. Du laget til lydkunst cirka 7 uker, ja. Og så nå kommer kritikken av kunstmiljøet. Ja, ja. Det er kanskje en, det er kanskje også en selvkritikk også. Jeg ser ikke hvorfor, det kan godt ta litt selvkritikk også. Det er det som jeg ikke er helt sikker på, som jeg ikke har bestemt meg for, er om det er... ironisk, om, eller for kunsttrykket heter bare sånn, når du leser det så heter det kunst ja, men om det er da ironisk kunst ja, eller om det er kunst ironisk ja, det er jeg litt usikker på. Ja, hva koster sånt nå? det koster ikke mer enn 25-30 kroner. Ja, ok, så det er billig kunst. Nei, ja. For okay. Hva handler det om? Jo, kan du si litt mer konkret på det? Nei, det er... Nei, kan du ikke si det? Jeg tror du vil skjønne det, for det, det, oppgjør, det. Dette er et oppgjør med kunsten. La oss høre på det makkverket nå da. Ja, for det er ikke vits, det er ikke pengene, det er ikke salget som er viktig. Skjønner. For meg, så om det koster 25 eller 25 000, spiller ingen rolle. Det er selve oppgjør som er viktig for meg. Takk. Akkurat. Ha det bra. La oss lytte til Bjørte Perl Tjøstheims kunst. Ja. Kunst. Ja! Kunst! Ja! Kunst! Ja. Kunst. Ja! Jeg tror det er ironisk kunst. Ja, det tror jeg. Ja. Men jeg synes når du presenterer det på den måten, som at du tar et oppgjør med kunstmiljø, ja, da synes jeg faktisk det fungerer. Ja. Det er ikke verdt en krone. Det er viktig å si det. Kanskje når du liksom, hver gang du skal presentere dette, for eksempel på gallerier rundt omkring i verden, så sier du først, husk da dere som skal høre denne lydkunsten, at det er et oppgjør med kunstmiljøet. Mm. Ja, mm. Det er lurt å si først. Det er ikke verdt en krone selvfølgelig, men nei, det synes jeg ikke det trenger heller. Nei. Tore, vi skal over til ditt kunstverk. Har du noe å si om det? Jeg kan si at jeg i kunstverket så driver jeg Jøen med Norge, mm. og... Statens teaterhøyskole. Ok, selvironi på landet du lever i, og bare rent hån mot Statens teaterhøyskole? Det er riktig. Okay. Jeg skal være veldig, veldig forsiktig med det, men ok, jeg er spent. La oss høre. Hvorhen du går i li og fjell en vinterdag, en sommerkveld blant fjord, og fossevel, fra eng og mo med furutrær, fra havets bryn, med fiskevær og til hvite skjær, møter du landet, trefarvet drakt svøpt i et gjenskinn og flaggets farveprakt. Se, en hvitstamme bjerk opp i heien, rammer stripen av blå klokker inn. Mot den rødmarte stuen ved veien, det flagget, den veier i vind. Ja, så hvit som det hvite er sneen, og det røde har kveldsolen fått, og det blå, ja, det ga seg farge til breen, det er Norge i rødt mitt. Og svært! Ja, dette var kunstverk.
Ja, det var verk, ja, til og med. Altså, du kan slenge på verk etter ordet kunst. Det tror jeg ikke vi har gjort enda. Nei, jeg tror ikke vi har gjort det. Det er kunstverk. Veldig bra, Tore. Ingen tok vekk rytmen, gjorde det til en monolog. Det er fantastisk. Ja, det var veldig, veldig bra. Jeg tok det gjennom, men la oss si på den måten, en P2-generator, for å si det på den måten, ikke sant? Kjørte den gjennom P2-filtre, ja. Ja, hva skal man betale, eller hva vil du ha for noe sånt? Vet du hva, for å være helt ærlig, synes jeg det er vanskelig å sette pris på lydkunst, ja, og prissette det. Det er så mye lettere med skulpturer og malerier, men jeg skal gi det et forsøk. 400 kroner, la oss starte der, så må folk bare by og by, ja, og by og by og by. Det er greit. Jeg har jo vært veldig opptatt av snikekatten de siste par dagene, og jeg har også laget en nettsak om snikekatten, for de som lurer på hva en snikekatt faktisk er. Og det har kanskje inspirert kunsten min bittelitt grann i dag også, for det kunstverket mitt heter da snikekatten. Men handler det om noe mer enn denne snikekatten? Er det noe overført betydning? Ok. Ja. Det er overført betydning også? Det tror jeg. Vi får se da hvor overført betydning er. Overført. Ja, helt klart. Okay. La oss høre på det. Snikekatten. Er du en snikekatt? Du er en snikekatt. Katt, katt. Dette, det var lovende av deg selv. Dette er det beste du har laget. Jeg kan se på deg at skrevet, du blir stolt over dette. Ja, jeg faktisk det. Jeg får gåshud, og jeg har skrevet faktisk også et par overtidstimer for å få dette kunstverket. Nei, litt sånn Kim Hjortøy møter Arne Nordheim, og det skal være ganske fint å ha i snippesekken sin. Altså. Det er kult å ha i snippesekken, jeg tror jeg. Dette kunne, hadde jeg hatt dritmye penger, så hadde jeg gitt tusenvis av kroner for dette. Ja, akkurat så lønning, hørte du ikke? Jo, jeg har det. Men jeg vet ikke om du har mye lån og sånt. Ja, jeg har det. Du har veldig mye lån. Ikke riktig av meg å bruke så mye penger på kunst, altså. Jeg synes det var tre verdige bidrag i dag, bortsett fra ditt, Bjørte. Ja, bare å sende inn bud. To verdige bidrag, også et medium. Ja. Men absolutt, alle har levert. Vi går videre til ekte brukskunst, nemlig musikk, popmusikk. Dette er Superfamily. Let's Go Dancing, heter den. Radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen sted. På P3. Majestetisk, umiskjennelig, superfamily, let's go dancing, helt klissny syngel her på NRK P3, let's go dancing. Sa du akkurat? Ja, jeg gjorde det. Vi fyller tid, vet du. Ja, så lurt da. Det er mye klang på den sangen her. Ja, det er det. Utrolig mye. Ja, det er lurt det. Og det har jo denne teorien om at det er lettere å få gode kritikker blant musikkanmeldere hvis man har mye klang i produksjonen sin. Ja, det er faktisk sant. Og prøv den teorien i et forskningslaboratorium, og du vil se at du får ganske riktig. Mm. Det kom en ny plate i august, ut fra hva jeg har forstått. Superfamily, altså. Jeg synes sendingen er ganske bra i dag. Ja, ganske. All right. Bra til å være torsdag. Det blir aldri som onsdag, men det tror jeg lytterne visste på forhånd. Nei, lytterne vet det, vet du. Vi kjenner oss så godt nå. Ja da. Vi klammer sjokkmaskinen om 2 sekunder. Der. Jeg tror jeg får den i dag, jeg. Tore, jeg tror jeg får den i dag også. Jeg tror jeg får den i dag, jeg steiner dette. Jeg har 2 dager på rad nå. Hva heter du? Hva heter du, Bjørte? Bjørte. Ja. Bjørte. Jeg får den i dag, jeg kjenner det. Jeg tror Tore får den, jeg. Jeg tok feil! Steinar Frekka! Men jeg ble altså så redd når du skvatt. Jeg følte at jeg fikk den selv. Du ble redd når jeg skvatt? Ja, hjertet mitt hoppet over et slag. Jeg vet ikke om det er bare overført betydning, om det faktisk skjer. Det var godt skutt. Det var veldig godt skutt. Du er jo litt av en skarpskytter, du. Hjertelig tusen takk for det. Okay. Ah, så er det vondt for nå er den rød i vikene. Knallrød i vikene nå. Takk for at du har hørt på radioresepsjonen hele denne uken. Vi er tilbake igjen på mandag. I morgen er det Filmpolitiet med Birger Westmo i denne sendetiden. Etter oss kommer Sexy, direkte fra Bergen med Toto Tarjei. Og så er det P3 hele dagen for alle penger, selvfølgelig. Ha det! Ja, jeg tenkte jeg skulle si... at vi skal avslutte med en helt ny låt også. Kings of Leon og Closer. Og hvis du er ung og jente og danser over 18, så meld deg på radioresepsjonen. Under 40, dans. Er det ikke det? Under 40, over 18. Ikke under 40, under 50. Under 50. Ja. NRK.no/RR. Last ned podcasten også. Ha det! Ha det! Ha det! Pass på ikke å bli arodig nå.
Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.